Ja, nå er vi ute og tømmer rusene. Her er det mye fin fisk oppi. Skal vi prøve å løfte opp en, skal vi se. Det er fin fisk, altså. Det er kilos fisk. Flott fisk. Jeg prøver å løfte den. Den ligger på ryggen, skal vi se. Skal vi se her. Flott, flott fisk. Noe av det er... De er ganske slappe nå. Det har vært mye bøss i rusene her. Men disse skal ut i vannet igjen. Alle de her skal ut i vannet. Se her, vet du. Driver med gyting inne i betta. Skal vi se neste.